Leksjon 1. Matlagingsvalg. Hva tenker du om å få en ny ovn? Det høres bra ut. Hvilke funksjoner bør vi se etter? Vel, du vil kanskje ha en med konveksjonsbaking. Det ville vært nyttig. Hva annet er viktig? Flere kokefunksjoner er et must. Høyre. Jeg elsker allsidighet på kjøkkenet. Det gjør matlagingen så mye enklere. Absolutt. Vi kan prøve nye oppskrifter sammen. Jeg kan ikke vente med å eksperimentere. Matlaging er gøy med deg. Leksjon 2. En spasertur eller en buss? Skal vi gå eller ta bussen? La oss gå. Det er ikke for langt. Jeg elsker å gå med deg. Den friske luften er fin. Ja, det er forfriskende. I tillegg kan vi chatte. Nøyaktig. Hva tenker du på i dag? Jeg tenkte på planene våre for helgen. Og, jeg vil gjerne høre ideene dine. Kanskje vi kan besøke den nye kaféen? Flott idé. Jeg er spent på å prøve det. Leksjon 3. Lær om farer. Har du lært om farene ved atomkrig? Ja, det er virkelig skummelt å tenke på. Noen ganger lærer de detaljene om skaden som er gjort. Det er sjokkerende å vite hvilken effekt det har. De får vite om hva som skjedde i Hiroshima og Nagasaki. Disse hendelsene forandret verden for alltid. Vi bør forstå historien for å forhindre at det skjer igjen. Jeg er enig. Utdanning er avgjørende for fred. La oss fortsette å diskutere viktige temaer som dette. Leksjon 4. Enkle gleder. Jeg elsker å dele små øyeblikk med deg. Jeg også. Selv en tur til Burger King er gøy. Nøyaktig. Hva liker du å bestille der? Jeg får alltid pommes frites. De er best. Jeg kan ikke motstå disse pommes frites heller. La oss gå snart. Høres flott ut. Det er de enkle tingene som betyr noe. Ja, det handler om å nyte hverandres selskap. Jeg er enig. Hva annet liker dere gjøre sammen? Å se filmer hjemme er en annen favoritt. Leksjon 5. Løfter og bekymringer. Jeg bekymrer meg for hva fremtiden bringer for oss. Jeg forstår. Det er naturlig å føle det slik. Tror du vi kan holde sammen til tross for utfordringer? Jeg håper det. Vi trenger bare å kommunisere. Ja, kommunikasjon er nøkkelen. Jeg lover å alltid snakke med deg. Det betyr mye for meg. Hva om vi går tøffe tider i møte? Vi skal takle dem sammen. Vi er et team. Jeg tror på oss. La oss fortsette å støtte hverandre. Avtalt. Sammen kan vi overvinne alt. Leksjon 6. Shopping for nødvendigheter. Det har gått en uke, og bestillingen min har fortsatt ikke kommet. Det er forferdelig. Prøvde du å kontakte kundeservice om det? De kan kanskje gi oppdateringer? Jeg har ikke ennå, men jeg tror jeg burde. Det er frustrerende når du venter på noe viktig. Absolutt. Å nå ut kan bidra til å løse problemet og gi deg trygghet. Høyre. Jeg vil bare vite hva som skjer med bestillingen min. Ja. Det er alltid bedre å være proaktiv i stedet for å vente i uvisshet. Jeg er enig. Jeg ringer i dag for å se om de kan spore det opp for meg.
God idé. Forhåpentligvis har de noen svar og kan fremskynde prosessen. Krysser fingrene. Jeg skal holde deg oppdatert på hva de sier. Leksjon 7. Sammenligning av butikker. Det er flott at mange butikker har nettsider. Det høres praktisk ut for shopping. Ja, det er det virkelig. Netthandel gjør det enkelt å bla gjennom og sammenligne priser uten å forlate hjemmet. Nøyaktig. Hvordan sammenligner vi priser og kvalitet mellom ulike butikker? Jeg pleier å sjekke anmeldelser og vurderinger for å måle kvaliteten på produktene før jeg kjøper. Det er en smart strategi. Det bidrar til å sikre at jeg tar informerte beslutninger. Ja. Jeg ser også etter eventuelle rabatter eller kampanjer som kan være tilgjengelige på nettet. God idé. Det er alltid hyggelig å finne tilbud som gjør shopping rimeligere. Definitivt. I tillegg tilbyr mange nettsteder gratis frakt, som er en annen fordel med netthandel. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss planlegge en dag for å handle på nettet og se hva vi kan finne. Leksjon 8. Måltidsplanlegging. Ok, jeg skal ha det i bakhodet. Er det noe mer vi bør ta med på turen? Ja, det kan være en god idé å planlegge noen måltider på forhånd for å spare tid og penger. Det høres praktisk ut. Jeg vil helst ikke stole utelukkende på å spise ute, spesielt i et turistområde. Absolutt. Pakking av snacks og lett å lage måltider kan gjøre turen mye morsommere. Jeg er enig. I tillegg lar det oss prøve noen lokale ingredienser og smaker mens vi lager mat. Ja. La oss lage en liste over hva vi ønsker å forberede, slik at vi ikke glemmer noe. Flott idé. Jeg er spent på måltidene vi kan lage sammen på turen. Jeg også. Å lage mat sammen kan være en morsom opplevelse. Jeg gleder meg til å se hvilke deilige retter vi finner på. Leksjon 9. Forsikringsdekning. Hadde du reiseforsikring for å dekke eventuelle utgifter knyttet til tapet? Ja, jeg får alltid reiseforsikring før enhver reise. Det gir meg trygghet. Det er smart. Det er viktig å være forberedt på uventede situasjoner mens du reiser. Absolutt. Reiseforsikring kan dekke tapt bagasje, medisinske nødsituasjoner og til og med kanselleringer av reiser. Høyere. Jeg tror det er viktig for alle som reiser, spesielt til ukjente steder. Ja. Det beskytter deg mot potensielle økonomiske byrder som kan ødelegge reisen din. Jeg skal sørge for å få forsikring for min neste tur. Det er verdt investeringen. Definitivt. Det er et sikkerhetsnett som er å nyte reisene dine uten bekymringer. Jeg setter pris på rådene dine. Jeg skal se på de beste alternativene som er tilgjengelige for min kommende tur. Leksjon 10. Kunst- og håndverksbutikk. Jeg hørte at det er en kunst- og håndverksbutikk i nærheten. Det høres flott ut. Ja. Jeg er alltid klar for å utforske nye steder som tilbyr unike forsyninger og materialer. Jeg synes det ville vært morsomt å se hva slags kreative gjenstander de har tilgjengelig. Absolutt. Håndverksbutikker har ofte en rekke forsyninger som kan inspirere til nye prosjekter. Høyere. Jeg elsker ideen om å finne noe spesielt som kan vekke kreativiteten min. Ja. Dessuten vet du aldri hvilke unike stikker du kan finne i disse butikkene. Jeg gleder meg til å sjekke det ut.
La oss se om de har noe vi kan bruke til vårt neste prosjekt. Definitivt. Jeg gleder meg til å se hvilke skatter vi finner der sammen. Det høres ut som et morsomt eventyr. Her er for å slippe kreativiteten løs i håndverksbutikken. Leksjon 11. Politisk diskusjon. Det er sant. Jeg erkjenner at korrupsjon er et betydelig problem, og folk krever endring. Ja, det er viktig for innbyggerne å holde sine myndigheter ansvarlige for sine handlinger. Nøyaktig. Åpenhet er nøkkelen til å gjenopprette tilliten til politiske systemer. Absolutt. Advokatvirksomhet og aktivisme spiller en avgjørende rolle for å sikre at stemmene blir hørt. Jeg er enig. Det er inspirerende å se bevegelser reise seg for å utfordre korrupsjon. Ja. Sammen kan mennesker skape mektig kraft for reform og positiv endring. Det er viktig å fortsette å presse på for integritet og ærlighet i lederskap. Definitivt. La oss støtte denne innsatsen og fremme positiv endring der vi kan. Jeg håper på at vi med fortsatt forkjemper kan bygge et mer transparent samfunn. Leksjon 12. Fordeler med rutinemessig morgen. Å starte morgenen med en positiv tone setter tonen for hele dagen. Jeg ser poenget ditt. Det er utrolig hvordan en god morgenrutine kan påvirke humøret vårt. Nøyaktig. Jeg har prøvd å inkludere noen oppløftende aktiviteter i morgenene mine. Det er en god idé. Enkle ting som å strekke seg eller nyte en sunn frokost kan utgjøre en stor forskjell. Ja. Jeg føler meg mer energisk og fokusert når jeg starter dagen med intensjon. Absolutt. Jeg tror det er viktig å ta seg tid til oss selv om morgenen. Jeg er enig. Jeg kommer til å fortsette å eksperimentere med rutinen min for å se hva som fungerer best for meg. Det høres perfekt ut. La oss dele våre erfaringer og tips for å hjelpe hverandre med å forbedre morgenene våre. Det vil jeg gjerne. Her er for å lage morgener som inspirerer oss for resten av dagen. Leksjon 13. DII-forbedringer. Ja, jeg har begynt å implementere noen DI-forbedringer rundt stedet mitt, og det har vært veldig nyttig. Det høres spennende ut. Hva slags prosjekter har du jobbet med? Jeg har fokusert på små ting som å male veggene og organisere rommet mitt bedre. Dette er gode måter å friske opp hjemmet ditt på. Et nytt strøk med maling kan endre atmosfæren fullstendig. Nøyaktig. Det gjør at rommet føles lysere og mer innbydende, noe jeg virkelig ønsket meg. Jeg kan tenke meg. Har du tatt tak i noen større prosjekter, eller holder du deg til de mindre foreløpig? Foreløpig holder jeg det håndterbart, men jeg tenker på å bygge noen hyller neste gang. Det er en fantastisk idé. Hyller kan virkelig hjelpe med å maksimere plassen og vise favorittgjenstandene dine vakkert. Ja. Jeg vil lage en koselig lesekrok med noen bøker og planter. Leksjon 14. Fredelig forsvar. Vårt fokus bør være på fredelige metoder og mål, spesielt når vi diskuterer militært forsvarsmaskineri. Jeg er helt enig. Det er viktig å prioritere sikkerhet og frihet uten å ty til vold. Ja. Å fremme dialog og forståelse kan føre til mer bærekraftige løsninger. Absolutt. Historien har vist at konflikt ofte fører til flere problemer i stedet for løsninger. Høyre.
Å investere i diplomati og samarbeid er avgjørende for en fredelig fremtid. Ja. Det handler om å finne felles grunnlag og jobbe sammen til det beste. Jeg tror det er viktig å utdanne andre om fordelene med fredelige vedtak. Helt. Oppmuntrende samtaler rundt dette emnet kan inspirere til positiv endring. Her er å håpe på en fremtid der sikkerhet og frihet kan blomstre uten konflikt. Leksjon 15. Høydepunkter i sportsseksjonen. En annen populær del av avisen er sportsdelen, som inneholder en rekke interessante historier. Jeg elsker den delen. Den inneholder informasjon om lokale lag, kampresultater og spillerstatistikk. Nøyaktig. Det er spennende å følge fremgangen til favorittlagene våre og se hvordan de presterer hver uke. Ja. Analysen og kommentarene kan være virkelig innsiktsfulle, og legge til dybde til spillet. Jeg setter også pris på historiene om menneskelig interesse som fremhever idrettsutøveres personlige reiser. Absolutt. Disse historiene gjør at sportsverden føles mer relatert og inspirerende. I tillegg er det en fin måte å engasjere seg i samfunnet, spesielt under sluttspill. Ja. Sport kan forene mennesker og skape en følelse av kameratskap blant fansen. Jeg gleder meg til å lese neste utgave og følge med på de siste oppdateringene. Leksjon 16. Finne veibeskrivelser. Ja da, gå rett frem og ta deretter til venstre ved neste veikryss. Er det på høyre eller venstre side av gaten etter at jeg svinger? Den skal være på venstre side, bare noen kvartaler ned fra svingen. Skjønner det. Det gjør det lettere å navigere. Jeg setter pris på din hjelp med disse instruksjonene. Ikke noe problem. Jeg liker alltid å hjelpe, spesielt når det betyr at noen finner det de leter etter. Det er veldig snilt av deg. Jeg skal sørge for å holde øye med landemerkene du nevnte. Ja. Se etter den store røde bygningen. Det er vanskelig å gå glipp av. Stor? Jeg er spent på å utforske området når jeg kommer dit. Jeg er sikker på at du vil elske det. Det er så mye å se og gjøre. Leksjon 17. Lese anmeldelser. Mens du gjør det, vil jeg lese noen anmeldelser fra andre reisende for å få deres innsikt. Det høres ut som et smart trekk. Anmeldelser kan gi deg en bedre idé om hva du kan forvente. Nøyaktig. Jeg opplever at førstehåndsopplevelser kan være veldig nyttige når du planlegger en tur. Ja. Det er hyggelig å høre om både positive og negative aspekter for å ta en informert beslutning. Absolutt. Jeg er spesielt interessert i tilbakemeldinger om overnattings- og matalternativene. God samtale. Disse aspektene kan virkelig gjøre eller ødelegge en tur. Jeg vil også se etter tips om lokale attraksjoner og aktiviteter for å maksimere opplevelsen vår. Ja. La oss samle så mye informasjon vi kan for å sikre et flott eventyr. Jeg er spent på å se hva andre har å si. Det vil definitivt hjelpe oss å planlegge bedre. Leksjon 18. Forstå korrupsjon. Praksis som bestikkelser, tilbakeslag, nepotisme og underslag er alvorlige problemer i mange samfunn. Ja, og en bestikkelse er i hovedsak en ulovlig betaling for å påvirke noens handlinger. Nøyaktig. Det undergraver tilliten og kan føre til en syklus av korrupsjon som er vanskelig å bryte.
Absolutt. Det er avgjørende å øke bevisstheten om disse praksisene for å fremme ansvarlighet. Jeg er enig. Å lære folk om virkningen av korrupsjon kan gi dem mulighet til å kreve endring. Ja. Åpenhet er avgjørende i styresett for å bygge tillit mellom tjenestemenn og innbyggere. Jeg tror grasrotbevegelser spiller en viktig rolle i å bekjempe disse problemene effektivt. Definitivt. Kollektiv handling kan føre til betydelige reformer og forbedringer. Her er det å gå inn for integritet og rettferdighet i lokalsamfunnene våre. Leksjon 19. Vårskjønnhet. Våren er en så vakker årstid når været er mildt og blomstene står i full blomst. Jeg er helt enig. Det er forfriskende å se naturen komme tilbake til liv etter vinteren. Ja. De livlige fargene og de søte duftene av blomster skaper en så glad atmosfære. Absolutt. Det er den perfekte tiden for utendørsaktiviteter og for å nyte solskinnet. Jeg elsker å tilbringe tid i parker når alt blomstrer, det føles så forringende. Jeg også. Det er utrolig hvordan naturen kan løfte humøret vårt. Jeg ser frem til å planlegge noen piknik- og fotturer for å omfavne sesongen fullt ut. Det høres fantastisk ut. La oss sørge for å utforske noen vakre hager også. Definitivt. Her er det å nyte alt det vakre våren har å by på. Leksjon 20. DII Science Project. Du trenger vann, olje, matfarge og en klar beholder for dette enkle vitenskapsprosjektet. Det høres gøy ut. Hva er det egentlig vi skal lage med disse materialene? Vi skal lage en fargerik lavalampeeffekt, som er både underholdende og lærerik. Og, jeg elsker den ideen. Det er en fin måte å visualisere egenskapene til væsker. Nøyaktig. Oljen og vannet vil skilles fordi de ikke blandes, noe som er fascinerende å se. Jeg gleder meg til å se matfargen virvle gjennom vannet. Ja. Det er som å lage et minivitenskapelig eksperiment rett på kjøkkenet vårt. Jeg er spent på å se det endelige resultatet. Det høres ut som en perfekt ettermiddagsaktivitet. La oss samle materialene og komme i gang, det kommer til å bli kjempegøy. Leksjon 21. Fitnessmotivasjon. Bli med meg på denne treningsreisen, jeg tror det vil være en fin måte å holde motivasjonen på. Det er et smart trekk. Å ha noen å trene med kan virkelig bidra til å holde deg ansvarlig. Nøyaktig. Vi kan oppmuntre hverandre og feire fremgangen vår sammen. Ja. I tillegg gjør det morsommere å trene når du har en partner. Jeg er enig. Vi kan prøve forskjellige aktiviteter og holde ting interessant. Definitivt. Jeg ser frem til å utforske nye treningsøkter og rutiner med deg. Jeg også. La oss sette noen mål og spore fremgangen vår underveis. Det høres perfekt ut. Jeg er spent på å se hvordan vi forbedrer oss sammen. Her er en sunnere livsstil og reisen videre. Leksjon 22. Ferske produkter. Jeg elsker å besøke bondemarkedet, spesielt fordi fruktene og grønnsakene deres er så friske og fargerike. Ja. Det er noe spesielt med lokalt dyrkede råvarer som bare smaker bedre. Absolutt. Smakene er ofte mer levende, og du kan se kvaliteten med en gang. Dessuten er det å støtte lokale bønder en fin måte å bidra til samfunnet på.
Jeg kunne ikke vært mer enig. Det føles godt å vite hvor maten kommer fra. Ja. Jeg liker også å oppdage sesongvarer som du kanskje ikke finner i dagligvarebutikker. Nøyaktig. Det er alltid spennende å prøve nye frukter og grønnsaker som er i sesong. Jeg ser frem til vårt neste besøk. La oss lage en liste over hva vi skal kjøpe. Flott idé. Her er det å nyte ferske, deilige råvarer og alle fordelene det gir. Leksjon 23. Viktig å pakke. Ja, jeg har vesken klar. Hva med deg? Jeg har min også. Jeg dobbeltsjekker alltid for å være sikker på at jeg ikke har glemt noe viktig. Det er et smart trekk. Det er så lett å overse ting når du pakker i en fart. Nøyaktig. Jeg liker å lage en sjekkliste for å sikre at jeg har alt jeg trenger for turen. Det er en god idé. Jeg burde begynne å gjøre det for å unngå stress i siste liten. Ja, det hjelper virkelig, spesielt når du reiser til nye steder. Jeg er enig. Jeg skal sørge for å inkludere nødvendigheter som ladere og toalettsaker på listen min. Definitivt. Og ikke glem snacks du måtte ønske på reisen. Godt poeng. Jeg pakker med meg noen sunne snacks for å holde energien oppe. Leksjon 24. Lunsjfavoritter. Broren min vil alltid ha peanøttsmør og syltetøy til lunsj. Det er hans favoritt. Det høres deilig ut. Det er en klassiker som aldri blir gammel. Absolutt. Og moren min pakker noen ganger en godbit til oss, noe som gjør lunsjtiden enda bedre. Det er så fint. En liten overraskelse kan virkelig lyse opp dagen. Ja. Noen ganger er det kjeks eller frukt, som er et herlig tillegg til smørbrødene våre. Jeg elsker det. Det er flott når måltidene har litt variasjon for å holde ting interessant. Nøyaktig. Det gjør lunsjtid til noe å se frem til hver dag. Jeg tror det er viktig å nyte det vi spiser, spesielt i travle skoledager. Sikkert. La oss planlegge en lunsj sammen snart og lage noen deilige smørbrød. Leksjon 25. Byutvikling. Forbedring av kollektivtransport til og inne i byene er avgjørende for bærekraftig byutvikling. Jeg er helt enig. Effektiv kollektivtransport kan redusere trafikkbelastning og forurensning. Nøyaktig. Den oppfordrer folk til å bruke offentlig transport i stedet for å stole på personlige kjøretøy. Ja. Og det gjør det mye enklere og mer tilgjengelig for alle å komme seg rundt i byen. Jeg tror at utvidelse av transittalternativer også kan bidra til å koble underbetjente områder til jobbmuligheter. Absolutt. Det er viktig for å fremme økonomisk vekst og velvære i samfunnet. I tillegg kan forbedring av offentlig transport bidra til et sunnere miljø generelt. Ja. Færre biler på veien betyr renere luft og mindre støy. Her er for å ta til orde for bedre offentlige transportsystemer i byene våre. Leksjon 26. Historisk vekst. Han lærte å lese og skrive, noe som var imponerende for noen som levde i 1900. Ja, spesielt med tanke på utfordringene folk møtte i løpet av den tiden. Det er utrolig hvordan han innså at utdanning var nøkkelen til en bedre fremtid. Absolutt. Utdanning åpner dører og gir muligheter for vekst og fremgang.
Jeg beundrer hans besluttsomhet til å overvinne hindringer og forfølge kunnskap til tross for vanskelighetene. Ja, det viser hvor motstandsdyktige mennesker kan være når de verdsetter utdanning. Jeg tror det er viktig å dele disse historiene om utholdenhet for å inspirere fremtidige generasjoner. Definitivt. De minner oss om at med hardt arbeid og dedikasjon kan vi nå våre mål. Her skal vi feire viktigheten av utdanning for å forme livene våre. Leksjon 27. Slutt på konflikt. Hvis vi handler raskt, kan vi få slutt på denne pesten på jorden forårsaket av landminer. Jeg er helt enig. Jo lettere vi kan sette i gang fjerning og forebygging, jo bedre. Nøyaktig. Det er viktig å ta opp dette problemet for å beskytte uskyldige liv og fremme fred. Ja, virkningen av landminer på lokalsamfunn er ødeleggende, og vi må ta grep. Jeg tror å øke bevisstheten om dette problemet er avgjørende for å drive endring. Absolutt. Utdanning og påvirkningsarbeid kan mobilisere støtte til tiltak rettet mot fjerning. Sammen kan vi skape et tryggere miljø og sikre at fremtidige generasjoner blir beskyttet. Ja. La oss fortsette å gå inn for fred og arbeide for en verden fri fra slike farer. Her er vår forpliktelse til å gjøre en positiv forskjell i verden. Leksjon 28. Kontrollere fremdrift. Det bør ta omtrent 30 dager å se betydelige endringer i våre vaner. Perfekt. Jeg tror vi gjør fremgang allerede, og jeg kan føle forskjellen. Ja, å holde oss til planen vår er nøkkelen til å nå våre mål. Absolutt. Konsistens er avgjørende, spesielt når du bygger nye vaner. Jeg er enig. La oss fortsette å oppmuntre hverandre til å være motiverte gjennom denne reisen. Definitivt. Støtte gjør en stor forskjell når det gjelder å holde seg engasjert. Jeg gleder meg til å se hvor vi er om en måned. Det er spennende å tenke på. Ja. Her er det for å holde fokus og feire prestasjonene våre underveis. Sammen kan vi nå våre mål og skape varig endring. Leksjon 29. Romservice. Sikkert. Vi tar dem opp på rommet ditt med en gang, slik at du kan nyte dem. Det høres flott ut. Jeg setter pris på den raske servicen. Det virkelig forbedrer opplevelsen. Ja. Det er hyggelig å ha romservice, spesielt når du slapper av. Absolutt. Jeg elsker å kunne nyte et måltid i komforten av min egen plass. Det gir et snev av luksus til oppholdet, ikke sant? Ja, det gjør det. Det gjør at hele opplevelsen føles mer spesiell og personlig. Jeg er glad for å høre at du trives her. Det er viktig å ta en pause noen ganger. Definitivt. Denne lille ferieturen har vært forfriskende og sårt tiltrengt. Her er det å nyte resten av oppholdet og all den lille luksusen det medfører. Leksjon 30. Støtte i tøffe tider. De vet at de elsker deg, og dette er en vanskelig tid for dem også. Det er en vanskelig tid for deg også, men disse følelsene er en del av helbredelsesprosessen. Ja, det er viktig å erkjenne at alle opplever sine egne utfordringer. Absolutt. Å støtte hverandre i tøffe tider kan utgjøre en stor forskjell. Jeg er enig. Noen ganger kan en enkel samtale gi trøst og forståelse.
Ja. Det er viktig å skape et trygt rom for å dele følelser og frykt. Sammen kan vi hjelpe hverandre med å navigere gjennom disse vanskelighetene. Definitivt. La oss minne oss selv på at vi ikke er alene om dette. Her er det å lene seg på hverandre og finne styrke i forbindelsene våre. Leksjon 31. Komplementerende stil. Hei, jeg elsker den nye frisien din. Det ser veldig stilig ut og passer deg godt. Tusen takk. Jeg var litt nervøs for endringen, men jeg er glad du liker den. Det får virkelig frem funksjonene dine og gir deg et friskt utseende. Det setter jeg pris på. Jeg ville ha noe nytt for sesongen, og dette føltes som det riktige valget. Absolutt. Det er alltid gøy å bytte ting og prøve noe annerledes. Ja. Det kan være forfriskende å gjenoppfinne seg selv på små måter. Jeg tror det er viktig å ha det bra med hvordan du presenterer deg selv. Definitivt. En ny frisyre kan øke selvtilliten og humøret. Her er det å omfavne endring og uttrykke oss gjennom stilen vår. Leksjon 32. Sunn snacking. Jeg prøver å spise sunnere. Har du forslag til sunne snacks? Absolutt. Jeg elsker å spise fersk frukt og nøtter. De er næringsrike og tilfredsstillende. Det høres flott ut. Jeg tror jeg kunne brukt mer frukt i kostholdet mitt. Ja. Bær, epler og bananer er enkle å få tak i og fulle av vitaminer. Jeg liker ideen om å tilberede noen blandede nøtter for en rask energiboost. Nøyaktig. De er fulle av proteiner og sunt fett, noe som gjør dem til et godt valg. Jeg vil også vurdere å legge til litt yoghurt eller hummus med grønnsaker til snacksene mine. Det er fantastiske alternativer. De er deilige og gir viktige næringsstoffer. Takk for tipsene. Jeg er glad for å inkludere disse snacks i rutinen min. Leksjon 33. Lost in translation. En dag gikk jeg gjennom de travle gatene da en jente kom bort til meg, og så forvirret og litt engstelig ut. Hun forklarte meg at hun var fortapt og ikke kunne finne veien til engelsktimen sin, som skulle begynne snart. Jeg kunne fornemme frustrasjonen hennes, så jeg bestemte meg for å hjelpe henne og ba om litt mer informasjon om hvor klassen hennes var. Hun nevnte at det var i andre etasje i en bygning i nærheten, men veibeskrivelsen hun hadde fått var uklar. Jeg pekte henne i riktig retning, og beskrev landemerkene hun burde se etter underveis. Takknemlig for min hjelp, smilte hun og virket lettet, og sa at hun var bekymret for at hun ville gå glipp av viktige leksjoner. Jeg forsikret henne om at hun med litt selvtillit ville finne veien og nyte timen. Før avskjeden takket hun meg voldsomt, og jeg kunne se hvor mye hun satte pris på min hjelp i det øyeblikket. Da hun gikk bort, følte jeg meg glad for å vite at jeg hadde gjort en liten forskjell i dagen hennes. Leksjon 34. Reservasjonsrealiteter. Så når jeg foretar en reservasjon, er det noe spesifikt jeg må huske på for å sikre at alt går problemfritt? Absolutt. For det første er det avgjørende å dobbeltsjekke datoene og tidspunktene du vil bestille, siden feil kan føre til forvirring senere. Det gir mening. Jeg har hørt historier om folk som dukker opp bare for å finne at reservasjonene deres ikke ble bekreftet. Høyre. Det er også en god idé å lese avbestillingsreglene før du bekrefter,
i tilfelle planene dine endres uventet. Jeg setter pris på det tipset. Uventede endringer kan sikkert skje, og kjenne til policyen bidrar til å unngå ekstra gebyrer. I tillegg, hvis du har spesielle ønsker, for eksempel et rom med utsikt eller kostholdspreferanser, må du huske å nevne dem under reservasjonen. Det er et godt poeng. Det er de små detaljene som kan gjøre en stor forskjell i opplevelsen din. Nøyaktig. Og ikke glem å ta vare på e-postbekreftelsen eller nummeret for referanse når det ankommer. Takk for disse innsiktene. Jeg føler meg mye mer forberedt på å gjøre en reservasjon nå. Leksjon 35. Treningsvisdom. Vanligvis trener jeg rundt 20–30 minutter hver dag, med fokus på både kondisjonstrening og styrketrening. Det høres ut som en solid rutine. Opprettholde variasjon er nøkkelen til å holde seg motivert og ikke bli lei. Absolutt. Jeg opplever at å blande inn ulike øvelser holder ting spennende og flytter grensene mine. Jeg er enig. I tillegg kan kortere, mer intense treningsøkter være like effektive som lengre økter, spesielt hvis du er presset på tid. Nøyaktig. Noen ganger gjør jeg til og med raske 15 minutters økter når timeplanen min er stram, og de fortsatt føles givende. Det er en smart tilnærming. Alt handler om å finne det som fungerer best for livsstilen din mens du fortsatt sikter etter konsistens. Og ikke glem viktigheten av hviledager. De lar musklene dine komme seg og vokse seg sterkere. Veldig sant. Å balansere treningsintensitet med tilstrekkelig restitusjon er avgjørende for å unngå utbrenthet eller skade. Takk for samtalen. Jeg ser frem til å justere rutinen min basert på denne innsikten. Leksjon 36. Foreldreperfeksjon. Feil skjer, spesielt for foreldre. Alt er en del av læringsreisen, er det ikke? Definitivt. Nøkkelen er å erkjenne disse feilene og lære av dem i stedet for å dvele ved dem. Jeg er helt enig. Selvtilgivelse er avgjørende i foreldreskap, da det setter et positivt eksempel for barna. Nøyaktig. Når foreldre viser at det er greit å gjøre feil, lærer barna motstandskraft og viktigheten av vekst. Det er forfriskende å tenke på foreldreskap i dette lyset. Vi prøver alle bare å gjøre vårt beste. Faktisk. Og å dele våre erfaringer, inkludert de tøffe øyeblikkene, kan bidra til å bygge et støttende fellesskap blant foreldrene. Det er så sant. Å vite at vi ikke er alene i kampene våre kan være utrolig trøstende. I tillegg lar det oss feire suksessene våre, uansett hvor små, med andre som forstår. Takk for denne innsiktsfulle samtalen. Det er en flott påminnelse om å omfavne reisen med foreldreskap. Leksjon 37. Merchandise Musings. Nikes nylige endringer i sko- og vareseriene deres har utløst en del samtale blant forbrukere, ikke sant? Ja, det er fascinerende hvordan selv små endringer kan føre til betydelige reaksjoner fra forskjellige grupper. Det virker som noen mennesker er begeistret for de nye designene, mens andre er mer skeptiske til den generelle effekten. Det er sant. Det er alltid interessant å se hvordan merkevarebygging og markedsføringsbeslutninger gir gjenklang hos publikum. Jeg lurer på hvordan disse endringene vil påvirke salget deres i det lange løp, med tanke på de forskjellige meningene der ute. Nøyaktig.
Bedrifter som Nike møter ofte utfordringer med å balansere innovasjon med tradisjonelle forbrukerforventninger. Og med sosiale medier kan tilbakemeldinger være umiddelbare og utbredt, noe som enten kan øke eller skade et merkes omdømme. Definitivt. Det er et tveegget sverd, der merker må være smidige når de reagerer på forbrukernes følelser. Takk for denne engasjerende diskusjonen. Det er spennende å tenke på de bredere implikasjonene av disse endringene. Leksjon 38. Idealer og arv. Hvorfor tror du at våre opplyste forfedre og forgjengere fortsetter å bli respektert i dagens samfunn? De la grunnlaget for idealene vi verdsetter, og transformerte abstrakte konsepter til virkelige applikasjoner. Det er et sterkt poeng. Deres evne til å gjøre visjon til virkelighet inspirerer ikke bare beundring, men også en følelse av ansvar for å fortsette arbeidet. Nøyaktig. Arven deres tjener som påminnelser om at fremgang ofte krever mot og utholdenhet. Og historiene deres minner oss om at endring er mulig, spesielt når drevet av lidenskap og hensikt. Ja, det er viktig å hedre bidragene deres samtidig som de anerkjenner den pågående reisen mot forbedring. Jeg setter pris på hvordan deres innflytelse er med på å forme våre verdier og oppmuntrer oss til å tenke kritisk om våre egne handlinger. Det er en kontinuerlig syklus av læring og vekst, hvor vi kan bygge videre på deres grunnlag mens vi beveger oss fremover. Takk for denne opplysende samtalen. Det er forfriskende å reflektere over virkningen av våre forgjengere. Leksjon 39. Romforespørsler. Det høres rimelig ut. Kan du vise oss deluxe-rommet før vi bestemmer oss? Selvfølgelig. Deluxe-rommet tilbyr noen vakre funksjoner som jeg tror du virkelig vil sette pris på. Jeg har hørt gode ting om utsikten og fasilitetene, så jeg er ivrig etter å se det personlig. Du vil ikke bli skuffet. Den romslige planløsningen og det naturlige lyset skaper en varm atmosfære. Jeg elsker det. Det er alltid hyggelig å ha en komfortabel plass, spesielt når du reiser. Og badet er ganske luksuriøst, med et badekar og moderne inventar som legger til opplevelsen. Det høres perfekt ut. Jeg handler om å slappe av etter en lang dag med utforsking. Jeg kan forsikre deg om at opphold i dette rommet vil forbedre din generelle opplevelse under besøket ditt. Takk for at du er så imøtekommende. Jeg er spent på å sjekke ut deluxe-rommet. Leksjon 40. Transportsamtaler. Om transportalternativene her har jeg vært nysgjerrig på hva som er tilgjengelig og pålitelig. Ikke bekymre deg, jeg har vært her en stund, så jeg kan gi deg noen gode anbefalinger. Det ville være nyttig. Jeg vil sørge for at jeg navigerer i området jevnt. Det er flere alternativer for offentlig transport, inkludert busser og tog, som er ganske effektive. Det høres praktisk ut. Jeg foretrekker å bruke offentlig transport når jeg kan. Du kan også vurdere samkjøringsapper. De kan være en rask måte å komme seg rundt på hvis du har travelt. Flott idé. Det er alltid hyggelig å ha alternativer avhengig av hvor jeg skal dra. Nøyaktig. Bare sørg for å sjekke timeplanene, spesielt hvis du reiser i rushtiden. Takk for innsikten. Jeg føler meg mye bedre forberedt på tiden min her. Leksjon 41. Den tapte jenta. En dag satt jeg i parken da en jente kom bort til meg, og så ganske fortvilet og fortapt ut.
Hun virket veldig engstelig og fortalte meg at hun ikke kunne finne veien til engelsktimen sin, så var rett borti veien. Jeg kunne se bekymringen i øynene hennes, så jeg ba henne beskrive stedet der klassen hennes ble holdt. Hun forklarte at det var en liten bygning med en knallrød dør, men hun hadde tatt feil sving og endte opp med å vandre rundt. Jeg forsikret henne om at det ikke var langt unna der vi var, og tilbød meg å følge henne til klassen. Mens vi gikk, uttrykte hun sin nervøsitet over å komme for sent og gå glipp av viktige instruksjoner. Jeg fortalte henne at alle gjør feil, og at det som betydde mest var at hun prøvde å komme dit. Hun smilte og takket meg for min vennlighet, og sa at hun følte seg mye bedre når hun visste at hun ikke var alene. Da vi endelig nådde klassen, var hun så lettet og takknemlig, og vi utvekslet nummer for å holde kontakten. Leksjon 42. Foreta reservasjoner. Er det noe jeg må huske på når jeg bestiller på den nye restauranten? Absolutt. Det er viktig å sjekke om de har spesielle tilbud eller menyer for bestemte dager i uken. Det er et godt poeng. Noen ganger tilbyr de rabatter på spesifikke varer som kan spare oss penger. Det er også avgjørende å bekrefte reservasjonstiden, spesielt hvis det er et populært sted i middagstiden. Jeg er enig. Det siste vi ønsker er å komme og finne ut at vi ikke har bord. Et annet godt tips er å spørre om parkeringssituasjonen, for det kan være et problem hvis vi ikke er forberedt. Høyre. Og kanskje vi burde spørre om kleskoden, bare for å være sikker på at vi passer inn i restaurantens atmosfære. Nøyaktig. Det handler om å ha en flott opplevelse, og tenke fremover kan virkelig gjøre en forskjell. Jeg gleder meg til middagsdatoen vår. Det kommer til å bli så gøy å planlegge dette sammen. Leksjon 43. Trening. Vanligvis trener jeg rundt 20–30 minutter hver dag for å holde meg i form. Det høres ut som en god rutine. Hva slags øvelser inkluderer du vanligvis i øktene dine? Jeg blander det med cardio, styrketrening og litt yoga for å holde ting interessant og balansert. Det er en smart tilnærming. Det er viktig å engasjere ulike muskelgrupper for å unngå platåer. Nøyaktig. Jeg opplever at variasjon av treningsøktene også bidrar til å forhindre kjedsomhet og holde meg motivert. Har du et bestemt tidspunkt på dagen du foretrekker å trene, eller varierer det? Jeg foretrekker vanligvis morgener fordi de gir meg energi resten av dagen, men noen ganger bytter jeg det opp. Morgentrening har definitivt sine fordeler. Du får den følelsen av prestasjon tidlig. Sikkert. I tillegg er det en fin måte å starte dagen på en positiv tone. Leksjon 44. Foreldrefeil. Foreldrefeil skjer, og det er viktig å lære av dem i stedet for å dvele ved dem. Absolutt. Det er en del av det å vokse opp. Ingen er perfekte, ikke engang foreldre. Jeg tror å erkjenne disse feilene er det første skrittet mot tilgivelse og personlig vekst. Ja, og når foreldre lærer å tilgi seg selv, er det et positivt eksempel for barna deres. Det handler om å skape et miljø der alle føler seg trygge til å uttrykke sine følelser og lære. Og å forstå at feil er muligheter for vekst kan virkelig endre fortellingen. Nøyaktig. Det bidrar til å fremme motstandskraft og empati hos både foreldre og barn.
Jeg tror at åpne samtaler om feil kan styrke familiebåndene betydelig. Definitivt. Det er en reise vi alle er på, og støtte hverandre gjør det verdt det. Leksjon 45, Nikes endringer. Har du hørt om de nylige endringene i Nikes sko og andre varer? Ja, jeg har lest litt om det, men den samlede effekten av endringene deres er fortsatt ikke helt kjent. Det virker som om flere grupper rundt om i verden venter på å se hvordan disse oppdateringene vil påvirke merkevaren. Absolutt. Noen er begeistret for innovasjon, mens andre er skeptiske til kvaliteten. Jeg tror det er viktig for selskaper som Nike å balansere kreativitet med sitt etablerte rykte. Sikkert. Det er en delikat dans mellom å være relevante og hedre det som gjorde dem vellykkede i utgangspunktet. Og tilbakemeldinger fra kunder vil spille en avgjørende rolle for hvordan disse endringene mottas. Definitivt. Å engasjere seg med publikum kan føre til bedre produkter som virkelig oppfyller forbrukernes behov. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan alt dette utspiller seg. Det kan endre sportsklærspillet betydelig. Leksjon 46, Opplyste forfedre. Hvorfor tror du at våre opplyste forfedre fortsetter å bli respektert? Det er fordi de oversatte idealer til virkelighet, og skapte et grunnlag for fremtidige generasjoner å bygge videre på. Nøyaktig. Deres visjon og engasjement for fremgang gir gjenklang selv i dag, og inspirerer mange til å følge i deres fotspor. De møtte enorme utfordringer, men forble standhaftige i sin tro, noe som virkelig er beundringsverdig. Ja, deres mot og besluttsomhet var et sterkt eksempel for oss alle. Det er fascinerende å se hvordan ideene deres har utviklet seg og tilpasset seg over tid, men fortsatt har betydning. Å forstå deres kamper hjelper oss å sette pris på frihetene og mulighetene vi har nå. Absolutt. Det er en påminnelse om at fremgang ofte har en pris, og vi bør respektere denne arven. Vi skylder dem å fortsette å streve for en bedre fremtid, og holde idealene deres i live. Leksjon 47, Deluxe-rom. Det høres rimelig ut. Kan du vise oss Deluxe-rommet før vi bestemmer oss? Selvfølgelig. Deluxe-rommet tilbyr mye plass og noen fantastiske fasiliteter som du virkelig kan glede deg over. Det setter jeg pris på. Å ha en komfortabel plass kan utgjøre hele forskjellen under et opphold. Absolutt. De ekstra funksjonene, som en fin utsikt eller et større bad, kan heve opplevelsen din betraktelig. Dessuten elsker jeg ideen om å ha litt ekstra luksus mens jeg reiser. Det føles som en godbit. Jeg er helt enig. Noen ganger er det verdt å bruke litt mer for den ekstra komforten. Nøyaktig. Vi ønsker tross alt å sørge for at turen vår blir så hyggelig som mulig. La meg ta deg med til rommet. Jeg tror du vil bli positivt overrasket over hvor vakkert det er. Stor. Jeg gleder meg til å se det og forhåpentligvis gjøre oppholdet vårt enda mer minneverdig. Leksjon 48, Flight timing. 2 timer før flyet ditt, fikk det. Jeg skal sørge for å komme i tide. Det er en smart plan. Det er alltid bedre å være tidlig enn å risikere å gå glipp av flyet ditt. Absolutt. Jeg vil heller bruke litt tid på å vente ved porten enn å stresse over siste liten innsjekking. Nøyaktig. I tillegg gir det deg en sjanse til å ta en matbit eller shoppe i siste liten.
Og hvem vet, kanskje du til og med møter interessante mennesker på flyplassen mens du venter. Det er sant. Flyplasser kan være fulle av historier og eventyr fra hele verden. Jeg elsker aspektet ved reise. Det er alltid noe nytt å oppdage, selv under transport. Ja. La oss sørge for at vi holder oss til planen slik at vi kan nyte reisen uten hastverk. Høres ut som en plan. Jeg vil angi en påminnelse om å dra tidlig for sikkerhets skyld. Leksjon 49. Planlegging av treningsøkter. Hva med å gå ut sammen en gang? Jeg synes det hadde vært gøy å planlegge en treningsøkt. Det høres ut som en fantastisk idé. Å trene med en venn kan gjøre det så mye morsommere. Nøyaktig. Dessuten er det en fin måte å holde seg motivert og holde hverandre ansvarlige. Jeg er enig. Vi kan prøve forskjellige aktiviteter, som jogging eller yoga, for å holde ting interessant. Det er en smart tilnærming. Å blande det kan forhindre utbrenthet og holde rutinene våre friske. Ja, og det vil være en fin mulighet til å ta igjen mens vi holder på. Sikkert. La oss sette en dag og tid som fungerer for oss begge. Hva med å sikte på en gang neste uke? Vi kan finne ut hva vi vil gjøre. Høres flott ut. Jeg gleder meg. Det vil være en morsom måte å tilbringe tid sammen på. Leksjon 50. Transportalternativer. Hva synes du om transportmulighetene her? Ikke bekymre deg. Jeg har vært her en stund og kan veilede deg gjennom de beste måtene å komme seg rundt på. Det er betryggende. Noen ganger kan du kjenne det lokale transportsystemet spare mye tid og bryderi. Nøyaktig. Det er busser, trikker og til og med sykkelutleie som kan gjøre det enklere å utforske området. Jeg elsker ideen om å sykle. Det er en fin måte å se severdighetene mens du holder deg aktiv. Absolutt. I tillegg lar den deg oppdage skjulte perler som du ellers kan gå glipp av. Å ha noen kunnskapsrike til å veilede meg gjennom alternativene er en stor hjelp. Jeg hjelper gjerne. La oss se på et kart og finne ut de beste rutene for planene dine. Perfekt. Jeg setter pris på rådene dine. Det gjør det mye morsommere å reise hit.